Først av alt så vil jeg bare benytte anledningen sånn over mikrofonen til å gratulere deg, Kenneth. Jeg har gratulert deg sånn utenom, men høyt og tydelig. Det er en stor dag. Det er en festdag, og jeg har fått lov å ha gleden å følge deg. Jeg husker når du kontaktet meg og lurte på det her med dåp. Det var rundt omkring 1. januar, og så har vi hatt noen dialog både med menigheten her og med meg da på via internett. Og så har vi hatt noen runder, og en mer bestemt dåpskandidat er det lenge siden jeg har sett. Det er så bra at du gjør det på din egen tro og bekjennelse. Jeg synes det er fantastisk. Så jeg gleder meg til å se hva Gud skal gjøre i livet ditt. Veldig. Så det er en ære, rett og slett. Ja, det er lørdag kveld. Er dere klare for fest? Har begynt, ja. Nei, vi skal jo bare fortsette å feire noe der, liksom. For man bare starter forsiktig, og så går det lengre utover, og så blir det bare villere og villere, ikke sant? Er det ikke sånn vi vil ha det? Det er noe med det, men når du går med Jesus, så har du det at du har forskjellige måter å gå med Jesus på. Og du har sånne måter som er, noen trives med det her med å tenne et lite lys, og ha en liten duk, og synge en liten sang, og ha en liten andakt, og så videre. Det er ikke meg. Jeg elsker å rett og slett bare prise Jesus, og løfte han opp med absolutt alt jeg har. Og jeg har jo ikke alltid vært frelst, så jeg vet hva det er å feire. Jeg vet hva det virkelig er å feire uten noen andektige toner. Jeg vet hvordan det er å bare gi hjernet totalt i feil retning. Og når man gjør det i riktig retning med Jesus. Ja. Noe av det første Jesus gjorde var at han var i bryllup. Han var på fest. Han var med å feire. Feire andre menneskers glede. Feire andre menneskers lykke. Og han deltok på hele festen. Han gikk ikke når det begynte å bli litt... Han bidro til og med, det er en litt annen historie. Jesus, han bidrar alltid med den bedre vinen. Da. Det er noen som sier at ja, men altså, Jesus gjorde vann til vin, og så videre, sa han. Da har de ikke lest Bibelen. For selv om det er den vin som Jesus lager, det er en ny vin. Det er en himmelsk vin som ikke er menneskeskapt, men er skapt av Jesus Kristus personlig. Og den fører deg inn i et fantastisk spennende liv. Og da blir det fest. Og da blir det seier. Så det er stort å få lov å gå med Jesus. Ja. Jeg er sånn, jeg vet ikke, jeg har så mange ting jeg har lyst til å si. Og så er jeg så bare sånn, jeg tenker på, den hellige ånd er her. Jeg kjenner det så fysisk. Altså, jeg vet ikke om du kjenner det, men altså, jeg håper du kjenner det. For jeg kjenner det så fysisk, for det er varmt her. Det er det. Det har ikke vært det hele tiden, for vi har lufta veldig mye. Men jeg kjenner at han er her med den hellige ånd og ild. Han ønsker å møte hver enkelt med det som du vil ha. Og da er det igjen sånn som Bjørn nevnte på her, altså hvor mye vil du ha? Altså, gir du 100%, så får du 100%. Det er god, bra, det er bra kjøputbytte. Halleluja! Jeg har noe som jeg har preket om før, men som jeg er så opptatt av, at har du hørt det før, så får du late som du aldri har hørt det. Vær snill med meg. Jeg pleier å sitte om morgenen og kose meg etter at datteren min har gått på skolen, så setter jeg meg ned med Bibelen. Og så koser jeg meg. Så nyter jeg. Jeg nyter min kaffe. Og hvis du mener at kaffe ikke er åndelig, så sier jeg bare det er brygget på bønner. Så det er en liksom, ja, jeg nyter min kaffe og min Bibel. Og så går jeg systematisk gjennom ting. Ikke alltid, men jeg går egentlig litt sånn. Så jeg har jo styret rundt her, og jeg har jo da vært veldig... Og så plutselig så stoppet Jesus meg på et sted. Og da, vet du, når jeg blir stoppet på et sted i Bibelen, da står jeg der, og vi bruker et ord hos oss, jeg vet ikke om dere bruker, jeg står og slurrer. Altså, jeg står... Altså, jeg kjenner det jobber i meg, og jeg tenker, da kan jeg ikke fortsette å lese.
Da må jeg se, hva er det for en skatt du har lagt her? Hva er det som ligger her, som du har tenkt å vise meg, Jesus? Så for meg ble det utrolig stort. Om jeg finner igjen, det skal jo være et mirakel. Vi kommer dit etter hvert. Jeg vil gjerne begynne med begynnelsen. Og hvor er begynnelsen? Begynnelsen er i første Mosebok. Det er veldig lurt å se på grunntegningen når du lurer på hva som var Guds opprinnelige plan. Sjekk ut grunntegningen. Takk, Jesus. Første Mosebok, kapittel 2, skal vi til. Hellige Jesus, jeg bare takker deg for at din åpenbaringsånd skal være over ordet. Jeg ber Hellige Ånd om at du virkelig tar bakholdsangrep på hver eneste en i dette rommet. Jeg ber om at du overrasker hver eneste en. Helt uavhengig av hva jeg sier eller presterer, så ber jeg Jesus om at du bare skal dynke hver eneste en som er i dette rommet med din kjærlighet og din kraft og din ild. Helt uavhengig av hva jeg presterer. Takk at du, Jesus, er større enn noe. Du er større enn alt. Og nå bare ber jeg om at de som er her som er sultne skal få lov å kjenne at du er veldig kraftig. Halleluja. Jeg var forsiktig nå. Jesus. Skal vi se. Hjelp, Jesus. Da trenger jeg hjelp til, for her er det varmt. Kjære tid. Har du kommet til første Mosebok? Kapittel 2. Fantastisk. Her står det da om skapelsen av menneskene. For det er jo Gud som har skapt oss. Det er ikke noe å protestere på. For sånn er det bare. Han har skapt oss, og han er best på å reparere oss. Så enkelt er det. Yep. Jeg er veldig barnslig og enkel i min tro. Jeg synes det er greit sånn. Blir for avansert, så dette jeg. Ja, det er et eller annet tilt. Det var sånn du sa før i tiden, når du spilte sånn flipperspill, så er det tilt. Jesus, hjelp meg da. Nå prater jeg meg vekk. Skal vi se. Vers 7. Vers 7 er det jeg er ute etter. Ja. Og Gud, Herren, formet mennesket av landjordens støv og blåste livets ånde i hans nese. Og mennesket ble til en levende sjel. Amen. Hvor mange ganger har du lest det her og tenkt, ja, det var fint. Flott. Nydelig. Det var jo hyggelig. Og så bare lest videre. Men hvis du ser for deg hva som egentlig skjedde her, det er noe med det som ser du hva som egentlig beskrives i disse kort setningene og formuleringene her. Det beskrives faktisk at Gud formet mennesket med sine egne hender. Han lagde, danna, skapte, satte alt i sammen av, der står det, av landjordens støv. Altså han brukte noe som var av det jordiske til å lage et menneske. Og det var jo fantastisk. Og det må jo ha vært litt av en jobb. Og det står jo et sted her, så står det, la oss gjøre mennesker i vårt bilde. Så han visste jo hvordan det skulle se ut, og han hadde designet klart. Og det er klart, hvis det skulle lages i hans bilde, ja, da tenker jeg nok det var flotte saker. Jeg regner med det, at det var noe som lignet på himmelens Gud. Så han formet altså da mennesket med sine egne hender. Tenk det, når Gud tar på et menneske, og former og danner et menneske. Det er bare, altså, jeg kan jo stoppe der, jeg kan jo ligge og tenke på det i dagesvis. Fantastisk når Gud tar på deg. Han tar på et menneske som er bare støv. Altså, vi er jo bare jordkloper hele gjengen. Og likevel, så tar han på oss, og så former han og danner oss til sitt bilde. Det er Gud, vet du. Og så det som skjer videre, da. Det er jo, han blåste livets ånde i hans nese. Ja, du vet hvordan det foregår.
foregår? Det betyr at Gud selv bøyde seg ned mot nesetippen til Adam. Ser du det for deg? Ansikt til ansikt, helt tett på, så bøyer han seg ned. Etter at han har laget dette, så bøyer han seg ned, og så blåser han sitt liv og sin kraft inn i mennesket. Og så blir det liv. Halleluja. Det finnes ikke noe liv uten at Gud gir det. Det finnes ikke noe liv uten at han selv puster på et menneske. Det er Gud som skaper liv. Og det er bare, altså det er så mye dynamikk bare det verset, vet du, at vi kan jo spole rundt her i flere timer. Men tenk det her. Og det som da skjedde, ikke sant, så inn i hans nese, og mennesket ble til en levende sjel. Tenk deg! Altså, jeg antar at Adam lå. Jeg tror ikke han sto, for han var jo ikke levende. Jeg regner med at han lå. Det sto jo ikke noe om det. Men han må jo... Jeg tror ikke han satt, jeg vet ikke om det var stoler akkurat der. Nei. Altså, det er ikke godt å vite, men jeg tror ikke Gud hadde laget en stol bare for å sette den der. Det er veldig vanskelig for Gud å blåse livet der når du sitter opp. Bare for å si det. Det blir sånn at det er så tafatte når vi sitter, vi er jo helt livløse. Men, så Gud han bøyer seg altså ned, og det som skjer da, ikke sant, at da våkner jo mennesket. Da blir det liv. Og hva er det første Adam ser? Hva er det første han ser? Det første han ser er ikke trær og frukt og fine biler og alt som skal skje i fremtiden og alt mulig rart. Det første han ser er ikke alt mulig rundt ham. Det første han ser, nese mot nese, det han slår opp øya. Hvem er det han ser? Hva er det han ser? Han ser rett inn i øya på sin skaper, på pappa, på Gud, sitt opphav. Han ser rett inn i øya. Tenker, kjære Gud. Jeg tror jeg hadde fått sjokk. Men altså, han skjønte jo ikke bedre. Han visste jo ikke han skulle ha sjokk engang. Aldri sett noe annet. Det første han får se, det første som fyller hele hans bevissthet, det er øynene til Gud. Tenk det. Det var sånn Gud hadde ment det. At du skulle være så tett på. Ikke lang avstand, liksom, hallo der oppe, hvor er du? Det var ikke sånn. Han mente at mennesket skulle være der så tett på. Nese mot nese. Ja, men Gud er hellig, det går ikke det. Jo, altså, det gikk før syndefallet. Og frelse betyr at du settes tilbake til den opprinnelige tilstanden, du tilbakeføres til den opprinnelige planen. Så det er faktisk meningen at du skal være på det punktet i dag. Hvis du har frelst og har tatt imot Jesus i hjertet ditt, så kan du se Gud rett inn i ansiktet. Du trenger ikke å gå der, å nei, unnskyld meg, og så smått og dårlig, å, arme skapning, og jeg vet ikke alt man sier. Du kan få lov å løfte blikket og se på ham. Kjære Jesus. Det var Gud som bestemte det her. Det var han som begynte, det var han som tok initiativ, det er hans skyld. Ja, ja. Og så ser vi hvordan historien går, hvordan mennesket vandrer med Herren i hagen. Eva ble skapt, altså vi vet jo den historien der. Men de begge vandrer med Herren i hagen. I dialog, i samtale. Alltid der. Og så skjer jo syndefallet. Og det som skjer er jo det at Adam gjemmer seg. Han tør ikke lenger å se Gud i øya. Han tør ikke lenger, for han vet at nå har jeg gjort noe jeg ikke skal gjøre. Han bare vet det i sitt hjerte. Så han gjemmer seg. Og akkurat som om Gud ikke visste hvor han var hen. Så sier Gud, Adam, hvor er du? Og så sier Adam, jeg gjemte meg. Jeg gjemte meg i hagen. Mennesket gjemmer seg for Gud. De tør ikke lenger å gå ansikt til ansikt med ham. Men på grunn av det her forferdelige som skjedde i syndefallet, vi trenger ikke å ta den runden, dere vet alle sammen hva det handler om. Altså det der berømte eple og alt det der slangen og de tingene, det er ikke sikkert det var et eple, men det kan du, jeg tror det var noe helt annet.
Men det en annen preken. Uansett, så skjer jo det her at i og med at mennesket tok inn litt bitte grann ulydighet, litt bitte grann å gå imot Gud, så skjedde det forferdelige at det ble avstand mellom Gud og mennesket. Og det som at Gud hellig, han så hellig og så ren, og så, altså han så hellig at et blikk på ham, hvis du ikke har din sak i orden med han, så det veldig, veldig farlig. Fordi at vi kjenner historien, de ble kastet ut av hagen. De fikk ikke lov å lenger være i Guds nærvær, og jeg tror Gud gråt. For han hadde skapt mennesket til å være sammen med ham, alltid. Det var ikke hans ønske at mennesket skulle velge å gjøre feil. Og dette her, det handler om valg. Vi har snakket om det før i dag også. Dette handler om valg. Hver dag har vi valg hele tiden om hva vi skal gjøre og ikke gjøre. Konstant, det vårt valg, hva vi gjør og ikke gjør. Og her fikk de dette valget fordi mennesket har gitt fri vilje. Og de valgte feil. Så endte det med at de kom bort fra Guds ansikt. Og så ser vi da gjennom hele Gamle Testamentet, så ser vi hvordan Gud lengter etter å være sammen med mennesket, men mennesket roter det til hver eneste gang. Han gir dem alle slags muligheter for å få renset seg, sånn at han i hvert fall kan ha herlighetsskyen sin nede hos dem da. I hvert fall så vidt kan liksom at de kan komme inn i herlighetsskyen innimellom, hvis de prester. Han gjør alt han kan. Han forsøker å gi mennesket alle slags type muligheter for å være så nær som mulig. Og en dag så kommer Moses. Og Moses, han mer frimodig enn de fleste. Fordi at han får jo oppdrag av å føre menneskene ut fra Egypt, ikke sant? Føre Guds folk ut der. Og så de ute i ørkenen, og så har jo folk rotet det til igjen. Som alltid. Hold på med sine ting. Vær sine egne. Og så til slutt så sier Gud, nei, nå det bra. Dere kan få lov å gå inn i det lovede landet, men jeg blir ikke med. Jeg skal sende med dere noen engler og sånn. Det greit, men jeg blir ikke med dere. Og Moses, han skjønner. Jeg kan ikke gå uten at du går med meg. Jeg kan ikke gå uten at jeg vet at ditt ansikt med meg. Så han ber, og han gir sitt hjerte inn i denne bønnen. Og vi kunne ha slått opp, men jeg tror ikke vi skal gjøre det for tida sin skyld. Men han sier, la meg få se din herlighet. Gud, jeg må få se deg. Vær så snill, jeg må få se deg. Jeg må få se deg. Jeg må. Men Gud, han sier, du kan ikke det, for ingen kan se mitt ansikt. For da dør de. For han hellig. Jeg tror Gud, det gjorde så vondt i hjertet hans, når Moses trygler og ber, men kan jeg ikke få se deg? Jeg må få se deg som mitt hjerte elsker. Jeg må få se deg som jeg har arbeidet for, som jeg har tjent. Jeg må få se deg, jeg må vite hvordan du ser ut. Og Gud, han smelter totalt. Og så sier han, ok, jeg kan gjøre det sånn, at jeg kan skjule deg inn i en klippe. Inn i en klippe. For Gud vil det også, vet du. Men han vet jo at Moses dør på grunn av den helligheten. Så han sier, jeg skal skjule deg inn i en klippe. Og så, når jeg går forbi, ikke sant? Så skal du få se meg bakfra. Da skal du få se ryggen min, du skal få se. Det kan jeg klare, at du skal få se det. Og så gjør de ferdig sin samtale, og Gud holder det han lover. Og Moses får lov til å se Gud bakfra. Og bare tenk bare å få se sin skap bakfra. Kjære tid. Jeg har sett Jesus som nesten bakfra. Men skal jeg fortelle det? Et nikk. Ok. Jeg går på et nikk. Jeg holder det. Ja. Jeg har fortalt det så vidt før. Men det bare så spesielt for meg. Fordi at det lenge siden nå da, men i hvert fall så var det så spesielt, fordi det sånn alle liksom sier, åh, har du sett Jesus?
og hvordan ser han ut? Og så begynner de å prate om det I stedet for å tenke på selve opplevelsen. For at jeg hadde, jeg vet ikke om hva du kaller det, om det var syn eller drøm eller hva det var, men det så klart for meg hver eneste detalj, så jeg vet at det var den hellige hånd som viste meg det. Det så lenge siden jeg husker alt. Det så levende. Og jeg kan huske det at I det her så kom jeg, og så ser jeg han bakfra, og jeg bare vet at det han. Og jeg ser breie skuldre. Tømmermannens sønn, vet du. Og jeg ser breie skuldre. Og jeg ser at det henger over skuldrene, så henger det liksom litt sånn løs, så henger det da bare, det var ikke helt hvitt, det var nesten litt sånn blåskjær I det, nedover. Og så ser jeg halvlangt hår. Litt sånn bølgete, og litt sånn solbleika. Altså, sånn så han ut for meg da. Og jeg visste at det var Jesus. Jeg visste at det var han. Det var ingen som kunne si, Jesus. Men han var jo opptatt med å snakke med noen andre. Han sto og pratet med noen andre med ryggen til. Og jeg sto der og trippet, og tenkte, ja, bli ferdig da. Hallo, her jeg. Ja, liksom, I dette her. Og var egentlig veldig utålmodig, men jeg skulle liksom være litt høflig også da, for han var jo opptatt med å snakke med noen andre, og det var jo, man kunne jo ikke bare trenge seg på heller. Og til slutt så klarer jeg ikke å være, jeg tenker, og så tar jeg handen min, liksom sånn, ja du, snu deg da. Og jeg ikke helt sikker på om jeg nådde helt bort. Men så snur han seg, delvis. Altså han står sånn. Så snur han seg sånn. Så får jeg se profilen hans, får jeg se ansiktet hans, og så får jeg se øya hans. Og de glitrer. Og øya hans, de ler. De ler ikke av meg, men det en sånn frydefull. Jeg kjenner at han fryder seg over at jeg ønsker å se hans ansikt, at jeg ønsker å ha kontakt. Jeg ser, det glitrer I øynene hans. Jeg ser det latt som leker I blikket hans og liksom jeg kjenner inni meg liksom, ja, vent litt da Solfrid det her, jeg ser deg det går liksom. Og jeg tenkte han så på meg og jeg vet at det var Jesus jeg vet det jeg kan nesten smake det, jeg kan nesten lukte det jeg kan se hver eneste bevegelse I. Jeg bare vet at jeg fikk lov til å se han Det det våre hjerte lengter etter, det ikke det? Å få se ham. Så jeg forstår trangen til Moses. Når han lengter og han sier, la meg få se deg. Jeg må få se deg. Så Moses han får nesten ønsket sitt oppfylt. Han får se Gud bakfra. Og så kommer det utrolig vakre som kommer da I Nytestamentet. Gud får viljen sin. For Gud kan ikke se på mennesket direkte I den formen der. Men så sier han, jeg skal ta bolig I en menneskekropp. I min sønn Jesus Kristus skal jeg komme, og jeg skal fylle ham med hele mitt nærvær, så jeg kan gå midt iblant mitt folk. Og vandre midt iblant mitt folk igjen. Og få lov å se dem I øya. For en plan. Engelen kommer og forkynner for Maria. At du skal føde en sønn. At han skal være født av Gud. Av den hellige ånd. Og den dagen da Jesus blir født. Så tror jeg det var en sånn. Jubel I himlen. Jeg kan tenke meg hele himlen sto på tuppene og bare tenkte, endelig, nå skjer det. Endelig skal Gud få lov til å se et menneske ansikt til ansikt igjen. Endelig, gjennom en menneskekropp, så skal man få lov til å se et menneske midt inn I øya igjen. Jeg bare tenker, tenk, Maria og Josef.
Når Jesus blir født i en menneskekropp, ikke sant? 100% Gud, 100% menneske. Jeg vet ikke hvordan det må ha vært når Jesus åpnet øya sine og så inn i øynene på sin mamma og på Josef. Tenk når Gud gjennom et barn får lov å se oss rett inn i øya. Jeg tenker for en jubel i himmelen. Endelig kunne han igjen se mennesker i øya. Jeg tenker, vi forkynner juleevangeliet som er liksom, ja, Jesus er en liten sånn baby i krybba og alt det her. Men forstår vi kraften i at Gud selv kom på den måten og gjorde seg sårbar og svak, kun for å få lov til å se deg og meg i øya igjen? Jeg bare... Og så vokser han opp. Og så kommer han til den dagen hvor han blir døpt. Han også måtte døpes. Selv om han var ren, selv om han var hellig, så måtte han gå. Og så måtte han døpes. Og utrustes til tjeneste. Og utrustes til det livet som han skulle ha. Og i det han døpes fullstendig av søskenbarnet sitt Johannes, så åpner himmelen seg. Og så kommer det da en due ned, eller den hellige ånd kommer ikke en due. Den hellige ånd kommer som en due. I form av en due. Den hellige ånd er ikke en due. Så reduserer den hellige ånd til en fugl. Hallo? Hvem er det vi tror på? Ja, det var et sidespor. Men himmelen åpner seg over Jesus. Og himmelen, den forblir åpen, og den er fortsatt åpen til denne dag. Den har aldri lukket seg igjen etter at Jesus døpte seg og fikk den hellige ånd og begynte å vandre inn i ting. Så ser vi. Går det bra? Sovner du? Nei. Ja, bare sjekke. Ja, bare sjekke. Vi har sikkert litt kaffe nede hvis du trenger. Vi er ikke ferdige, skjønner du. Jesus. Altså, egentlig skulle vi slått opp, men jeg har så mye på hjertet at jeg må bare få det ut. Du får lese Bibelen din selv. Det er viktig. Begynn på side 1. Så kommer da denne historien. Altså, det er mange fortellinger, mange øyenvitneerklæringer om de tingene som skjedde. Men så stopper jeg opp for denne ene. Det er denne blodsatte kvinnen, hun som hadde blødninger. Som var urein ifølge loven. Hun hadde ikke lov til å være ute blant mennesker. Hun var skitten ifølge loven. Hun var ikke ren i det hele tatt. Ingen skulle kunne ta på henne. Hun hadde ikke lov til å bevege seg og ta på mennesker eller noe som helst. Hun måtte være, for hun var regnet som uren. For det var liksom under denne loven og under alt dette her. Så hun hadde ikke lov til engang å gå i kirken. Hadde ikke lov til å gå i synagogen, hadde ikke lov til å vise seg noe sted. Ikke noen ting. Men så er det så desperat at du tenker med seg selv at hvis jeg bare, du ser noe antageligvis bakfra, og hvis jeg bare kan få lov til å røre ved kanten av kappet hans, da får jeg det jeg trenger. Hun forstår hvem som går på veien. Hun forstår at det her er ikke en vanlig mann. Jesus er på vei til noe helt annet. Han har et viktig oppdrag. Han har blitt kalt til å gjøre et under et annet sted. Han har blitt kalt til noe viktig. Han er der, og det er masse folk rundt ham. Og hun må presse seg fram. Hun må trenge seg fram. Hun har ikke lov til å ta på mennesker. Men hun bryr seg ikke. For hun vet, hvis jeg bare får lov å røre ved ham. Hvis jeg bare får lov å røre ved ham en eneste gang. Så vil jeg bli ren. Det er noe inni jeg som forstår at jeg må presse meg fram, jeg må tvinge meg fram, om de så steiner meg i prosessen, jeg må dit. Og så kommer jeg også røra ved ham bakfra. Kommer bakom, for hun føler seg ikke verdig.
til å komme ansikt til ansikt med mesteren. Så sniker seg inn bakpå. Og så tar han tak i kappa. Og så går det en kraft ut av Jesus. Og så blir han helbredet i samme øyeblikk. Og så skjer det noe aldeles nydelig. Jesus snur seg rundt. Den rene, den hellige, han som ikke har synd, han som er så hellig og ren, han snur seg og setter sine øyne rett inn i øynene på hun som folk kalte uren. Han gir henne friheten der og da. Han gjenoppretter den kvinnen der og da. Ved å se henne rett inn i øynene. Og løfte henne opp ifra det nivå som mennesker hadde satt deg på. Og bare løfte deg opp på sitt nivå. Du er verdig. Hun blir helbredet. Hun blir frelst. Hun blir løst. Hun blir fri. Og hun får igjen tilbake sin verdighet. Jesus snur seg. Vi har også mange andre forskjellige episoder, men du har dette her med at Jesus, han søker. Blikket hans, det farer over hele jorden for kraftig å støtte den hvis hjertet er helt med ham. Øyet hans, det søker hele tiden. Hvor er du? Hvor er du, sønnen min? Hvor er du, datteren min? Hvor er du? Hvor er du? Jeg vil se deg. Løft ansiktet ditt så jeg kan se deg. Og kan tenke, hvis du leser evangeliene og ser hvordan Jesus hele tiden bare løfter øynene på mennesker og sier, se på meg. Han snur seg, i det han er på vei til et sted, så snur han seg rundt og ser på dem, og samtaler med dem. Han bøyer seg ned og ser mennesker i øya. Han ser til og med opp i et tre og sier, hallo, er du der? Kom ned! Ja? Jesus elsket det, fordi tenk så mange hundre år hvor Gud ikke hadde kunnet se mennesker i øya. Og nå var det det eneste han ville. Bare du kan få se ansikt til ansikt med Jesus. Det er alt mulig. Det er ikke noe annet som er viktig da. Da er det kun fokus på ham. Og da kan hva som helst skje. Vi hadde denne blinde tiggeren som satt ved veien, jeg har talt om han før. Og hvordan han ropte høyt, så han ropte støyete, og alle prøvde å få han til å ti still. Og slutte å være sånn gæren pinsevenn og skrike rundt i tunger da. Må du rope så høyt da? Kan vi ikke ha litt stille bønn her? Han roper med alt han har. Jesus, du Davids sønn, miskunn deg over meg. Shhh, slutt å bråk med meg. Så skal vi ha stille noe av i det rolig her nå. Han er jo opptatt. Må ikke forstyrre mesteren nå da. Men Jesus, han hører det rope. Stopper han. Og så snur han seg rundt. Og så møter han det behovet. Sånn er vår Gud. Sånn er vår frelser. Han vil alltid stoppe opp for den ene. Han vil alltid stoppe opp for deg. Ikke bare for alle andre. Han vil stoppe opp for deg. Og så vil han søke blikket ditt. Og da spørs det, tør du å se han inn i øyet? Kjære Jesus. Skal vi se om jeg finner igjen det skriftstedet som jeg stoppet med da? Halleluja, forresten. Takk, Jesus. Det er gammel. Vi skal i Nytestamentet. Det var litt langt, ja. Jeg skal lure på om det er Lukas. Jeg har koset meg i Lukas i månedsvis. Kommer ikke ut derfra. Skal vi se. Takk, Jesus. Skal vi se.
Ja. Lukas kapittel 22. Her var det jeg satt og leste. Lukas evangelium kapittel 22. Her har vi Peter. Jeg jo veldig glad i Peter da. Jeg tror rett og slett det for det samme forskjelligheten jeg har for sånne ødelagte kopper og krus, jeg vet ikke. Det, han var liksom ikke perfekt. Jeg synes han var så nydelig. Altså, Peter hadde høye bekjennelser. At det, ja, jeg skal følge deg. Og ja, da Jesus, jeg skal følge deg gjennom alt det. Og hvis de fengsler deg, jeg skal være med deg i fengsel. Ja, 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 ja. Uansett, jeg følger deg alltid, jeg. Ja. Og så sier Jesus det at før hanen galer, så skal du fornekte meg 3 ganger. Nei, aldri i verden. Hva er det du sier, Jesus? Det. Jeg liksom som har følt deg alt. Jeg kommer vel ikke til å gjøre noe sånt? Hvordan kan du si noe sånt? Og så går de videre da, altså det er mye som skjer her, men i hvert fall så er de i Getsemane da. Og Jesus han sier, bli her og våk. Og så går han et stykke bort og han lider. Og han kjemper sin kamp. Og hva gjør Peter? Snorker og sover. Det er det sterkeste bønnemøtet som noensinne må ha vært i den der Getsemane-hagen. Og der ligger Peter og sover. Jeg var sånn før jeg sovna på bønnemøter. Jeg synes det var så. Jeg var sånn, jeg sovna fullstendig på bønnemøter. Du skjønner, det er noe med det der at hvis ikke du kjenner han ordentlig, han Jesus, så har det fort gjort at du sovner på bønnemøter, altså. Men det at det står noe om dette, at dere skal få kraft i det den hellige ånd kommer over dere. Og jeg har fått kraft til å holde øya oppe. Det er fantastisk. Det er bare det trenger man kraft til. Særlig på enkelte bønnemøter. Da, men du skal få kraft i den hellige ånd kommer over deg til å holde øya oppe. Halleluja! Da kan du til og med se en rett inn i øya. Hvor var jeg? Kjære Jesus, jeg bare rører, altså. Oi, oi, oi. Jo, også Peter, vet du. Ja, da sov jo han da på det bønnemøtet. Og Jesus ristet han jo våken, og han sovna jo igjen. Og så når du da kommer, og da han endelig har fått seg en høneblund, da var han vel litt sånn sterk da, for da synes han kanskje hadde fått litt mer krefter. Så da, når de kom og skulle ta Jesus til fange med stokker og sånt, så da våkner Peter, vet du. Hå! Nå skal vi slåss! Nå skal vi... Og så han drar sverdet og kapper øret av denne soldaten som er der. Tenkte, vi skal slåss for deg, Jesus. Karrebara, karrebara, karrebara. Vi skal jo slåss i åndeverden, vet du. Det er viktig. Ta i! Om det går et øre eller noe sånt i slengen, det gjør da ingenting. Jeg hørte om noen som ba så høyt i et øre at de fikk øresus i årevis etterpå. Forferdelig. Må ikke gjøre, må ikke skrike folk i øret. Det er ikke pent. Det går ikke det. I hvert fall etterpå så får du helbrede dem i stedet da. Men Peter han var ivrig. Han mente, tjoho. Yes, jeg er med. Jeg er litt sånn, jeg er opp og ned, opp og ned. Jeg er kanskje litt mer stabil nå da. Jeg er mer sånn i den. Flatt ut. Ja, kjære Jesus, nå må jeg komme til poenget her da. Skal vi se. Jo, Jesus han sier nei Peter, vi gjør det ikke på denne måten, vi skal ikke være så voldsomme. Så Jesus han tar øret på soldaten, han fester det på igjen, så soldaten får jo øret sitt tilbake. Det er godt Jesus var der. Det der vet jeg ikke om jeg hadde klart. Og så blir Jesus tatt til fange. Og så gjør Peter noe som er så farlig. Han følger Jesus på avstand. Det er farlig å følge Jesus på avstand. Det er farlig å trekke seg på avstand fra Jesus. Og når dette her skjer, så mister han fokus. Han mister kontakten og blikkontakten med Jesus. Og det er da du begynner å bli på tynn is, skjønner du. Når du slutter å søke hans ansikt. Når du slutter å være tett på. Så nå er nesten alle lukket i en boka, så nå kan jeg si, nå vi skal til Lukas 22. Kjære Jesus.
Hvor skal vi begynne da? Ja, vi ser. Vi kan jo sånn at du ikke ser at jeg finner dette opp da. Så kan vi jo ta, skal vi se, vi er, vi kan lese litt i sammenheng. Du har ikke vondt av Guds ord. Ja, vi kan lese fra vers 54. Da de nå hadde grepet ham, altså det var Jesus, ikke Peter. Da de nå hadde grepet ham, tok de ham med seg og førte ham inn i ypperste prestens hus. Men Peter fulgte langt baketter. De hadde tent et bål midt på gårdsplassen og satt der sammen. Og Peter satte seg blant dem. En tjenestepike fikk se ham sitte mot lyset. Og hun stirret på ham og sa, «Også denne var med ham!» Men han nektet og sa, «Jeg kjenner han ikke, kvinne!» En kort stund etter fikk en annen se ham og sa, «Du er også en av dem!» Men Peter sa, «Menneske, jeg er ikke det!» Omkring en time senere var det en annen som forsikret, «Sannelig, også denne var med ham! Han er jo en galileer!» Mens dette pågår, bare hold fingeren der, mens dette pågår, så blir Jesus hånet, slått, torturert, og Peter observerer på avstand det som skjer. Jesus sitter ikke bare passiv i en celle et eller annet sted. Han blir utsatt for de mest grusomme ting. Han er litt opptatt, kan du tenke deg. Så står det videre, vers 60. Men Peter sa, «Menneske, jeg skjønner ikke hva du snakker om.» Og straks, mens han enda talte, gol hanen. Det var det Jesus hadde sagt. At før hanen har gol tre ganger, så skal du fornekte meg. Og så står det her bare så nydelig. Jeg synes det var her som stoppet. Jeg har streket jo den så tjukt at jeg nesten har streket over bokstavene. Vers 61. Og Herren vendte seg og så på Peter. Tenk det. Midt i at Peter hadde gjort alt feil. Han hadde fornekta Jesus. Han hadde ikke fulgt tett på en gang. Han hadde lovet ham så mye. Han hadde ikke fått det til. Han hadde ikke klart å være liksom den disiplen som han ønsket å være. Han hadde ikke mulighet i det hele tatt. Han hadde rotet til på alle områder. Og akkurat der og da hvor han virkelig skjønner det nå. Nå har jeg vel gjort det ultimate. Jeg har fornekta Jesus tre ganger. Han fikk rett. Og midt i det her, så snur Jesus seg. Og Herren vendte seg og så på Peter. Når Gud snur seg rundt og ser på oss, midt i øya. Han kunne jo ha snudd seg bort. Og sagt, for meg, nei, nå har du rotet det til, nå får du bare se ryggen, men nå orker jeg ikke mer. Sånn gjør vi. Men Jesus, midt i sin lidelse, midt i sine smerter, midt i alt det som foregikk, så brukte han tid nok, og brydde seg nok om en som hadde rotet det til, til å snu seg og se Peter rett inn i øya. Det er noe med det, når kjærligheten snur seg og ser deg rett inn i øya. Da skjønte Peter hva som hadde skjedd. Da skjønte han. Men jeg tror ikke Jesus så på ham med noe som helst form for fordømmelse. For det finnes ikke fordømmelse i kjærligheten. Jesus fordømte ingen. Jesus, han, eneste han var sinnet på var fariser og skriftlærde. Og folk som holdt folk nede. Men Jesus, han elsket fullkomment. Og han slapp ikke blikket til Peter der. Og du skal vite det at uansett hvor du er hen, kanskje ikke i dag, kanskje i dag er du på høyden og du kjenner alt bare er godt. Men den dagen når de kommer til deg og sier, «Jaså, er du kristen? Tror du på han der?» Og så går du går på Eli Maja. «Ja, ja.» Og så tenker du, at dette ble litt tøft. Nei, jeg er ikke... Ja,
ikke der så ofte da. Det liksom, ja. Ja, ja, og har du døpt deg også, Kenneth? Har du blitt helt fanatisk? Har du blitt religiøs da? Ja. Nei, ikke så veldig sånn. Egentlig det var liksom at folk er sånn. Og det kan hende at du faller. Men vit at da det bare å snu seg til Jesus. For hvis du vender deg til han, så vender han seg til deg. Og det ingen fordømmelse på noe som helst vis. Vi har alle vært der på en eller annen måte. Det ikke alltid så lett å bekjenne hvem du tror på. Det ikke alltid så lett. Men Jesus fordømmer deg aldri. Aldri. Ikke på noen måte. Noensinne. Det var her den hellige ånd stoppet meg. Og Herren vendte seg og så på Peter. Og så kan vi lese senere at han gjenoppretter Peter fullstendig. Peter tenkte, nei, nå har jeg rotet det til. Jeg får bare gå tilbake til den gamle jobben min da, for jeg finner på noen greier. For jeg har jo, alt er jo over nå. Det jo ingen som kan stole på meg lenger. Jeg hadde jo så høy bekjennelse at jeg var kristen, og så plutselig så jeg rotet det til sånn. Hvem skal tro på meg? Jeg går tilbake til gamle livet, jeg. Men der kommer Jesus. Og møter han etter oppstandelsen. Og ser han i øya og sier, elsker du meg, Peter? Og han spør han 3 ganger. Elsker du meg mer enn disse? Og Peter får lov til å si, ja, Herre. Du vet at jeg elsker deg. Og så blir han innsatt i et mektig kall. Han den som står fram etter at det blir fylt med den hellige ånd og ild på øvre salen. Så stiller han seg fram. Da det ikke snakk om å fornekte lenger. Da står Peter fram midt iblant dem og roper ut ordet. Og roper ut hvem han tror på. For da har han fått kraft i den hellige ånd har kommet over ham til å være vittne. Det ikke så lett å være et vittne hvis ikke du har ånden. Hvis ikke du har kraft. Men Jesus holder deg oppe. Alltid. Takk, Jesus. Er det noe rart i å bli begeistret? Er det noe rart i? Jeg tenker hvilken Gud vi har. Hvilken altså, den Jesus som ønsker å møte oss. Det ikke bare, jeg vil se deg, Jesus. Hva sier jeg? Jeg vil se deg også. Jeg vil se deg også. Ja, kom da! Liksom. Ja, jeg vil se deg. Ja, men jeg vil se deg. Jeg vil se deg. Ja, men så la han få se deg da. La han få se deg. La han få møte deg. La han få lov. Altså når vi har snakket om dette her med, så la han få lov til å møte deg. Ansikt til ansikt, nese mot nese. Og hvis du synes livet ditt er litt sånn dødt. Det hender det. Så la han bare puste inn. Sitt liv. Sin tanke. Sitt hjerte. Sin brann. Sin ild. Sin ånd. Da blir det Guds type liv. Guds type ånd. Guds type verden. Guds rike er midt iblant oss. Halleluja. Halleluja. Jesus er her, det vet du. Jeg trenger ikke forklare det for deg. Han er her. Jeg håper du kjenner deg at han er her. Og det sånn... Jeg skal avslutte bare med en sånn liten... Jeg vet ikke hvor lenge jeg har talt. Det kan hende du er kjempetrøtt, men det får ikke hjelpe. Det var en kar, jeg husker ikke hvem det var, men det satte seg så i hjertet mitt... Han fortalte det at han hadde, var småbarnspappa, han hadde hatt et sterkt liv med Jesus, han hadde liksom virkelig stått på og vært i menighet og veldig sånn, og så var det så at de hadde fått små barn da. Og for de som har hatt små barn, så vet du det er ganske slitsomt, i hvert fall når de ikke sover om natta. Og når han da, når endelig da dette barnet var stort nok til at det sov en hel natt, så tenkte han,
endelig, nå skal jeg få lov å sove en hel natt. Altså, for foreldre så det noe av det mest fantastiske du kan få I gave, å få lov å sove en hel natt. Til og med altså, 5 timer I strekk gull, altså. Men det han opplevde da, når de endelig da kom til det punktet, det var jo det at da vekte Gud ham. Jesus kom og vekte ham. Midt på natten. Endelig kunne han sove, liksom. Og så kom han, så da sier han, ja, men, kommer du nå, Jesus? Nå? Nå som jeg endelig kan få sove, nå kommer du, liksom. Ja. Og så forstod jeg det sånn at det satte seg fast I hjertet mitt, så var det så at Jesus han sa, ja, men, jeg har ventet på deg hele dag. Jeg har ventet på deg. Jeg har ventet på at du og jeg skal være sammen. Jeg har ventet på deg hele dag. Hva klarer jeg ikke å vente mer? Nå måtte jeg bare vekke deg. Våkne opp du som sover. Halleluja. Jesus kommer og rister I deg og sier, åh, kan ikke vi være sammen nå da? Kan vi ikke bare gå I hagen og nyte litt frukt og kose oss og bare henge? Være sammen? Ikke gjøre så mye greier. Kan ikke du og jeg bare være sammen? Vær så mye å fortelle deg. Vær så mye å dele med deg. Jeg har lyst til å fortelle deg hvor høyt jeg elsker deg. Hvor fantastisk du hvor perfekt du Når jeg ser på deg, så danser jeg. Når jeg ser på deg, så da tar jeg en sånn piruett rundt min egen akse. Ja, Bibelen sier det. Ja. Du det vakreste jeg vet om. Du bruden. Du skjønn. Jeg elsker å høre stemmen din. Sånne ting ønsker han å fortelle deg. Spørsmålet om du har tid til å sette deg ned og høre. Jeg vil gi deg alt. Vi må gi ham tida vår. Tida vår. Du fornøyd? Jeg synes det Reinhard Bonke, han sier, Are you happy? Sier han. Og det her betyr en helligånds ild. Are you happy? Sier han. Så herlig kar. Vi har en så stor frelser. Han ønsker hver dag, ikke bare på møte, ikke bare I kirka, men hver dag så ønsker han at du skal komme inn for ham, akkurat sånn som du selv om du gjorde noe feil for 2 timer siden så skal du vite at når du vender deg mot ham, så vender han seg mot deg og så skal du få lov å se ham rett inn I øya og så skal du få lov å ha en samtale ansikt til ansikt med Jesus, for det det vi trenger Vi trenger ikke å jobbe mer, og be mer, og kave mer, og slite mer, og lese mer, og alt det her. Vi trenger et møte med ham hver eneste dag. Jesus snur seg og ser på deg. La ham få lov å røre ved deg kveld. Det lørdag kveld. La ham få lov å skjenke deg himmelsk vin. La ham få lov til å skjenke deg av gledens olje. La ham få lov å fylle deg med ånd og ild og liv og hva som helst. Skal vi be sammen? Jesus, jeg bare takker deg for at at jeg får lov til å stå her og peke på deg, Jesus. At det bare deg det handler om. At det handler ikke om alt vi kan gjøre og alt vi skal gjøre. Det er bare det som blir når vi bare sammen med deg. Men Jesus, jeg ber om at vi alle nå skal få kjenne at du tett på. La oss få kjenne det fysisk og ikke teoretisk. Ikke med hodet og ikke med hjernen, men la oss få kjenne det sånn fysisk. Jesus, jeg ber om at hver eneste en I rommet her skal bare få kjenne at du rører ved dem.
For vi trenger det, Jesus. Vi trenger at du ser på oss. Vi trenger at du snakker med oss. Vi trenger at du er tett på. Vi trenger å bare sitte sammen med deg skulder ved skulder og se inn i en solnedgang. Og bare være sammen med deg. Så nå ber jeg, Jesus, om at du skal møte ditt folk. Møt meg. På den måten du vil. Jeg ber her om at du skal, som jeg ba om først her, at du skal overraske oss. Overrumple oss, så vi ikke rekker å protestere. Gi oss en skikkelig, sånn som jeg kaller, bjørneklem. Løft oss opp. Kast oss i lufta om du vil, som en god pappa. Gjør hva du vil, Jesus. Men la oss få lov til å slippe å være på avstand. La oss få lov å være helt ansikt til ansikt med deg. Takk, Jesus, at du vil det like mye som oss. Berør oss, Herre. Berør oss. Jesus. Amen. Takk, Jesus. Vi bare bruker litt tid nå, sånn bare med å feste blikket og ha fokus på Jesus. Han har ventet på deg lenger nå. Og bare bruke litt tid sånn i stillhet, og sånn etter hvert så håper jeg kanskje vi får litt musikk, ikke så alt for høy, men vi bare får musikk, og så hvis du vil ha forbønn, så ber vi sammen. Så ber vi for og med hverandre. Og så står vi sammen innenfor tronen. Vi har litt tid i stillhet, sånn også. Det han gir deg, det skal du ta godt vare på. For du trenger mat på veien. Amen.